Dette som skjedde, det skjedde kanskje 17 år siden, og da var jeg ganske ny i Norge. Og ja, da fikk jeg jobb som bydelslegevikar i bydel Gamle Oslo. Og en dag får jeg et veldig hyggelig brev, og det står at vi som kvinnelige leger i bydel Gamle Oslo, vi bør bli kjent, og vi bør opprette et slags kontakt og fellesskap, og at jeg og alle andre de kvinnelige legene, vi invitert til sånn og sånn dato, sånn og sånn tid, sånn og sånn sted. Og dette syntes jeg var flott. Og så går jeg dit, og hvis noen kjent i Oslo, så vet dere hvordan plassen ligger. Og jeg går inn på en av de trappene i de fine husene, og når jeg kommer inn, så det et amfilade av 3 stuer, med rosetter i taket og krystallkroner. I den første stuen det dekket til velkomstchampagne, som serveres i ekte krystallglass. Og da vi ferdige med velkomstdrink og har presentert oss og småsnakket litt, så går vi på neste stue. Og der det dekket til middag, til hovedrett, og til forrett selvfølgelig. Og det dekket med ekte sølv og ekte krystall og hvite duker. Alt. Og så til forrett får vi østers kokt i hvitvin, hvitløksøsters. Og jeg helt overveldet, jeg som relativt ny i Norge, som kom fra Sovjet. Og jeg tenker, hva skal jeg gjøre når jeg får en sånn enorm velkomst og alt dette her? Hva kan jeg gjøre tilbake? Og så tenker jeg har jo ingenting, jeg har ingenting å gi, men jeg kan fortelle en vits. Og så sier jeg, har dere lyst til å høre en russisk vits? De sier ja. Og jeg forteller min beste vits, den beste jeg vet. Og det stille, helt stille. Og jeg skjønner ingenting. Og da sier jeg kan fortelle en vits til. Og det like stille, og da sitter jeg, og jeg så flau. Og alle ser på meg. Og vertinnen bryter tausheten. Kan dere gjette hva hun spør? Hun spør, forteller man vitser i Russland? Vet dere om jeg følte meg dum, om jeg følte meg utenfor? Men jeg hadde en tanke til i mitt hode. Kan dere gjette hva jeg tenkte? Tenkte, herregud, går det an å være så stiv? Det har gått sånn cirka 13 eller 15 år, og jeg har fortalt dette et par ganger til mine nærmeste venner, russiske venner, norske venner. Og så en dag fortalte jeg dette til min eldste datter, sier hun, hva? Du hadde fortalt russiske vitser til norske leger, jeg sier ja. Men de ikke morsomme, jeg kan forstå.
du har russisk sans for humørbruk. Og dette forord til min bok, som halvparten av dette som jeg skrev ble opprinnelig skrevet på russisk, og så oversatte jeg dette til norsk. Og faktisk de siste årene så skrev jeg på norsk, og også så halvparten av dette her skrevet på norsk til å begynne med. Men det som skrevet på russisk ble utgitt i Russland, og var faktisk en suksess, og så leste jeg dette for russiske lesere. Og akkurat det avsnittet som jeg skal lese nå, de lo veldig av. Men jeg har aldri lest det for nordmenn. Og dette handler om en russisk-jødisk lege som dro med sin familie til Amerika. De dro i håpet for å finne et bedre liv, selvfølgelig, men foreløpig legen arbeidsledig. Og jeg bare leser et avsnitt som det går som rett fra boka. Han heter egentlig Alexei, men siden han i Amerika, så ja, han forandret litt på navnet. Han Alex. Alex ringte til en eldre lege som han ble kjent med på Mount Sinai. Dette en vanskelig situasjon, sa legen. Uansett hvilket sykehus du vil søke på, kommer du til å få høre at du helst burde søke et annet sted først. For å bli kjent med det amerikanske systemet, selvfølgelig. Hva kan jeg råde deg? Jeg kjenner forresten til et sted der de har lett etter en lege i snart 2 år. Men jeg ville aldri anbefale deg å søke på den jobben. Det spiller ingen rolle hva slags jobb det svarte Alex. Kan du si meg hvor den Dette en kristen stiftelse. De kunne nok ansette en lege uten en lisens også. Stedet står i fare for å miste statusen som en behandlingsinstitusjon hvis de ikke får tak i en lege. Men jeg ønsker virkelig ikke å råde deg. Jeg oppvokst i Russland og vant til å ha med kristne å gjøre. Det et meget spesielt sted, Håpets hus. De driver med behandling av alkoholikere. Dessuten det langt herfra, det ligger i Blackwell, 2 timers biltur. Alex takket. Han våget ikke å nevne for den snille legen at han ikke hadde bil for å kjøre dit. Blackwell, gjentok han inni seg for å ikke glemme det. Bestyreren i Håpets hus het herr Thomsen. Fra Russland, svarte han med skepsis da Alex ringte. Har du erfaring fra legearbeid i USA? 3 måneder på Mount Sinai hospital. Og har du noen erfaring fra arbeid med alkoholikere? Ja, det har jeg. En masse erfaring, svarte Alex. Han tenkte på alle de alkoholikerne han har sett i Russland. Ja vel, sa Thomsen. Kan du komme på et intervju? Torsdag klokken 11, passer det? Alex forsikret herr Thomsen at torsdagen passet ham utmerket.
Men det var ikke så lett å komme til Blackwell uten bil. Først skulle Alex ta en buss til New Berkeley. Derfra gikk det en tog. For å være i Blackwell klokken 11 måtte Alex dra hjemmefra klokken 7 om morgenen. Dessuten kostet billetten $30 tur-retur, men situasjonen var fortvilet, og han hadde ikke noe valg. Tidlig torsdag morgen, da Brightwood fremdeles sov, kom Alex til bussholdeplassen. Bortsett fra ham var det kun et menneske til der, en svær negerkvinne. Hun hadde på seg en kort miniskjørt og sprikte med de brune beina sine. Kvinnen tittet på Alex med et ondt blikk. Det var så godt som første gang Alex så et svart menneske. Hverken i Brightwood sentrum eller på Mount Sinai Hospital var det noen fargede. Kanskje hun ikke liker jøder, tenkte Alex. I løpet av dette året i Brightwood ble han så vant til å bruke den jødiske kalotten at han hadde den på seg også nå. Endelig kom bussen. Den var ganske tom. Alle passasjerene var fargede, og sjåføren var også en neger. Alex dro forsiktig av kalotten og stakk den i lommen. Bussen skranglet og ristet mens de kjørte på smale og dårlige veier. Alex har aldri sett så dårlige veier i USA før. Det eneste hvite blant passasjerene var et par høyrøstede latinoamerikanere som skrek til hverandre på spansk. De virket enda farligere enn de svarte. Men etter hvert begynte Alex å venne seg til sine medpassasjerers utseende. Egentlig oppførte de seg helt vanlig. Noen leste en avis, andre tittet ut av vinduene. En negermor tørket nesen på barnet sitt. Håpets hus lå avsides en halv kilometers gange fra selve Blackwell. Bygningen så spesiell ut med et tårn i midten. På toppen av tårnet var det et kors. High on Jesus stod det på et banner ved inngangen. I vestibylen var det 5-6 velbrukte rottingstoler og en rød Coca-Cola-automat. På veggen hang det noe som minnet om sovjettidens håndskrevne veggavis. Et langt papirstykke med tekster og bilder. Og øverst på veggavisen stod det også High on Jesus. Herr Thomsen var ikke bare fet, han var enorm. Ansiktet hans lignet en pute med en mustasje på. Og ansiktsputen gikk gradvis over i en magepute. Øynene hans druknet nesten i alt fettet og var som smale sprekker. Mr. Thomsen var iført en utvasket T-skjorte med High on Jesus på. Han rakk hånden frem til Alex og spurte, «Do you speak English?» Og hva slags språk snakket vi i telefon, tror du? Men han prøvde å være høflig. Ja, og jeg snakker bra. Jeg lærte meg engelsk da jeg bodde i Russland. Glimrende. Her frelser vi fortapte sjeler. Hva er din personlige holdning til alkohol? Personlige, Alex ble paff. Vel, jeg er ikke glad i alkohol. Vi er et terapeutisk samfunn som styres av tidligere alkoholikere. Vi mener at de har en verdifull livserfaring.
Og dessuten det viktig å være fast I troen. Tror du på Jesus? Jeg, svarte Alex og følte at alt gikk til helvete. Det kunne ikke vært en noe sjanse til å få denne jobben. Nei, jeg ikke en troende, jeg ateist. Det forresten ikke så viktig, sa Thomsen. Du kommer hverken til å være en terapeut eller en behandler for noen her. Vi har ingen profesjonelle terapeuter. Vet du hva terapeut? Vet du hva et terapeutisk samfunn innebærer? Nei. Det innebærer at de som behandles og de som behandler bor sammen. Terapeutene som eldre søsken. De viser vei for sine yngre brødre og søstre. Ingen her lønnet, bortsett fra meg, men alle får det de trenger av mat og klær. Alex så ned for å skjule fortvilelsen I blikket sitt. Klientene våre blir helbredet gjennom Jesu troen, fortsatte herr Thomsen. Selvfølgelig kan du få lov til å foreta helsesjekker. Du har ingen lisens, forstår jeg. Det riktig? Nei, jeg har ingen lisens, bekreftet Alex. Men hør her, jeg har en familie å forsørge. $80 per uke, foreslo Thomsen. Dette mindre enn lønnen på bensinstasjonen, tenkte Alex. Familien min betaler $80 I husleie alene, svarte han. Vi klarer oss ikke på så lite. Du har ingen lisens og trenger en veileder som tar ansvaret. Det kommer til å koste oss en del. 150? Nei, Alex ristet på hodet. Vi klarer oss ikke på det. 200, sa Thomsen. Her det trange kår. Vi lever av veldedighet. Tar du imot tilbudet? La oss ikke kaste bort tiden. Skriver du under kontrakten, eller? Ja, jeg skriver under, svarte Alex. Allerede en halvtime senere stod han på den lokale jernbanestasjonen med kontrakten I lommen. Det var 2 timer igjen før toget hans skulle gå. Jeg kan ikke jobbe her uten å ha en bil, tenkte Alex. Plutselig lag han merke til en tardelig bilbutikk. Bare en brakke med skitne vinduer. Inne stod en velbrukt, mørkerød Buick. $500 bare. Alex gikk inn, klokken over døren skimte, og eieren kom løpende ut. Du kan få den for 450, sa han. Alex var taus. Jeg kan gå ned til 400 hvis du betaler kontant. 400 kontanter har jeg dessverre ikke, svarte Alex. Har du en jobb, eller? Ja, det. Du kan få kjøpe bilen på betaling. Hva jobber du med? Jeg en lege. Nei, doktor, denne bilen passer overhodet ikke for deg. Jeg har en Ford til deg, så godt som ny. Denne bilen passer meg utmerket, avbrøt Alex. Jeg fra Russland.